Og fra Hilde Marie så tenker jeg at det er også kjempeinteressant å høre hvordan en helsesykepleier med masse års erfaring oppfatter og bruker tidlig inn i sin arbeidsdag. Og da tok vi turen til Herøy og til Edith Risau Hansen. Edith, hva tenker du er suksessfaktoren for at dere har fått det så godt til med tidlig inn i Herøy kommune? Dere er jo en forholdsvis liten kommune med ja, under 1800 innbyggere, men dere har altså fått implementert så å si alle verktøyene i tidlig inn og bruker de. Hva tenker du dere har lyktes med? Nei, det vi først og fremst tenker som vi har lyktes med, det var jo at når vi i 2013 at det ble av ledelsen i kommunen at det ble bekreftet at vi skulle gå for programmet tidlig inn. Og så dannet vi en gruppe her i kommunen, der også kommunalleder var med i gruppa, så hvordan vi skulle bruke tidlig inn i kommunen. Og da var jo psykiatrien representert, da var NAV-konsulent, der var barnehage, skole, sånn at vi på en måte ble enige om hvordan vi skulle bruke tidlig inn i kommunen. Og alle var orientert om hva programmet gikk ut på. De her som jeg ramset opp, de var også faktisk med på de første opplæringsdagene av tidlig inn. Ja, sånn at det ble på en måte veldig godt forankret i kommunen da. Pluss at vi hadde jo langvarig veiledning underveis når vi startet opp med programmet. Da vi var flere kommuner som deltok, så var vi interkommunalt, og fikk mange gode diskusjoner, både de faglige diskusjoner rundt opplæringen i tidlig inn, men også hvordan man skulle implementere det i den daglige virksomheten. Så forankring er et viktig stikkord, og veiledning over tid, og det å danne nettverk med andre som møter den samme målgruppa, det er også viktig. Så vi samarbeidet tett med også i det daglige, og at de også var orientert og hadde noe kunnskap om programmet. Ja, for det er jo sånn, eller det var i hvert fall sånn da tidlig inn ble innført, at dette å snakke om psykisk helse, det å snakke om rus og det å snakke om vold i nære relasjoner, det er jo ikke alltid like enkelt. Har til en hjulpet dere til å gjøre det litt enklere? Det vil jeg si. Vi tok jo bruk de her verktøyene som var i tidlig inn, og både lege, jordmor og helsesykepleiere her har jo tatt det i bruk og fått det inn som en del av virksomheten, der vi har prosedyrer på at vi skal gjennomgå det på faste jordmor, på faste konsultasjoner, lege, helsesykepleier. Og vi ser jo at det har jo hatt sin hensikt, ikke minst den opplæringen vi har der, for eksempel med det motiverende intervju, for hvordan snakker med folk om vanskelige ting, hvordan får folk til å reflektere over eget liv og eget livshistorie. Så gjorde det at det ble lettere å ta i bruk de her verktøyene. Og så med det at vi var så samkjørt på at det her skulle vi dra i lag, det her skulle vi komme i gang med, det gjorde det enklere. Og jeg ser jo da at det har jo gjennom de verktøyene vi bruker i forhold til til alle de som har født, går gjennom i forhold til sånn screen, i forhold til depresjon, i forhold til å bruke voldsutsatt skjema, så er det jo personer som vi har fått henvist videre i systemet, både lokalt i psykiatrien, voksenpsykiatrien, men også noen da vi bare har noen utover, kan du si, helsestasjonsprogrammet har flere samtaler, der vi bare med det kan på en måte hjelpe det å få det litt bedre i hverdagen sin. Og så er det kanskje en sånn trygghet både for dere som yrkesutøvere, men også for de som tar imot den hjelpen dere gjerne vil gi dem, at dere sier at det her spør vi alle om. Ja, og det tror jeg er noe med det viktigste også, at det blir på en måte generalisert. De befolkningen, de kjenner til det, de snakker om det, sånn at de vet at når de også kommer, så er det her, og vi sier det,
det her spør vi alle om, det her ønsker vi å spørre det om. Og jeg har ikke hatt noen som har sagt nei takk til at de ikke ønsker å få de her spørsmålene. Og jeg har spurt alle i etterkant, synes dere det her var veldig vanskelig? Synes dere det er urimelig at vi spør om det? Nei. De synes det var helt greit, de synes det er viktig. Så kanskje nettopp den dimensjonen at dette er noe som absolutt alle blir spurt om, gjør at disse litt vanskelige temaene blir litt mindre vanskelig. Ja, og det kan man jo generalisere seg for min rolle som arbeider med, ja, helt ifra fra ungene kommer til, eller at når de blir voksen, så ser jeg at man blir jo tryggere ved å stille de spørsmålene. Og når vi blir trygge hvis jeg stiller de, så blir det også et tema. Så går det an å spørre, altså det går an å spørre om, blir det spurt om, så går det an å snakke om. Vi sender et signal til brukerne som er kjempeviktig, at vi kan faktisk innenfor de her veggene, kan vi snakke om alt. Og du har jo virket som helsesykepleier i straks 30 år, men allikevel så... Vel 30 år. Vel 30 år. Ja. Og likevel så tenkte du at det her var virkelig et program som har gitt deg nyttig kunnskap og nyttige verktøy i den jobben du som erfaren helsesykepleier gjør i det daglige virket. Ja, det her er en av de få tingene ut av alle de opplæringene jeg har hatt opp gjennom årene og kursingene jeg har hatt. Jeg virkelig føler at jeg har fått noen verktøy som jeg kan bruke det daglige. Og som jeg har brukt nå i flere år, og som jeg ser har effekt. Det er utrolig artig og motiverende. Tusen takk skal du ha, Edith Rysaug Hansen. Og som jeg sier, vi skulle jo veldig gjerne ha deg med på direkten, men du er en travel dame, og akkurat nå er det straks helsestasjonen for ungdom som venter. Mm. Sånn at vi må nesten bare slippe deg å gå ned til ungdommen. Men uansett, kjempefint at du kunne dele dine erfaringer med oss. Takk skal du ha for det. Tusen takk for meg.